skaper musikk stort sett hele tiden. I hvert våkne øyeblikk I hodet, enten jeg vil eller ikke. Men I det øyeblikket jeg setter meg ned med piano, så blir det stille. Mental musikk. De har ikke noe tekst å lene seg på, sånn at, men jeg har lyst til å fortelle historier likevel. Jeg tror at man kan gjøre det I instrumentalmusikken med titler. Tillegge mening, som ved et bilde. Nå maler jeg det her, og så kaller jeg det for dette. Og da kan jeg gi assosiasjoner. Jeg har laget noe som heter mekanisk piano. Jeg har rett og slett funnet en måte å få tak I de mekaniske lydene inni et flygel, sånn at man må forholde seg til det å løfte tangenter, ikke bare trykke ned, men også løfte, og pedaler og alle sånne fysiske ting blir rytmiske deler av min musikk. Da. Inspirert av natur, og det mange som snakker om at de kan gå I fjellet, være på havet, høre melodier. Jeg har egentlig aldri gjort det. Jeg tror kanskje at det å bo I det her landskapet gir mer sånn, får en slags ro som gir deg litt kraft ellers til å jobbe med musikk. Følelsen av å ha vært gjennom en hel mørketid. Det tror jeg påvirker meg en del. Altså. Når solen kommer tilbake, så det kanskje litt klisjéfylt, men det en helt spesiell følelse som du kun føler på hvis du har vært der. Det ikke lov å reise bort. Jeg tror alle mine lærere opp igjennom har påvirket meg på forskjellige vis. Kanskje spesielt læreren jeg fikk på videregående, som viste meg Espen Svensson, svenske pianisten, og mye av jazzmusikken, og vi spilte voldtempererte klavier av Bach. Den musikken jeg lager nå på en måte som Bach, bare på 25% hastighet. I
hvis jeg på et tidspunkt kunne spilt piano solo med elektronikk for et utsolgt konserthus I København, som ser ut som romskip der folk sitter med scene I midten, da liksom, da det klart det.